Velkommen til Vossajazz og kanskje Norges mest internasjonale bygd, en bygd med sterke opplevelser. Internasjonal jazzfestival som har en musikalsk profil som består av jazz, folkemusikk og verdensmusikk. Festivalen har et tilbud for alle. Det er veldig viktig at både unge og gamle skal finne noe de har lyst til å gå på festivalen. Og da har vi jo barnejazzen som er for de aller yngste. Og der skal være festivalen for, av og med barn. Det betyr at de aktive både på scenen og når de er publikum. I tillegg har vi satset på ungdommene. Og da har vi noe som heter Ungia i Asia, og de spiller hele året igjennom, men så har de også konsert på festivalen og på andre festivaler. Og i tillegg så setter vi opp konserter, så de skal da bli inspirert, og ikke minst få verkstedet og tilbudet og få opplæring av andre musikere. Da. Så det er veldig viktig å gi noe tilbake til bygda også. Vossajazz har en effekt for de som bor her også. Vossajazzen bringer jo denne tradisjonelle bygda med spelemannskultur, norsk mat, vossakorv og den internasjonale jazzen sammen. Og det er jo klart at det som første gangen vi så liksom spennende artister fra andre plasser i verden var jo på Vossajazz. Og det er her innerst inne i mellom fjordene at det skulle komme folk som Dexter Gordon og Stevie Ray Vaughan og andre store navn, det var jo helt fantastisk. Vi har jo hvert år et eget tingingsverk som blir levert til Vossajazz. Og mange år har vi mer enn ett, så vi har flere bestillinger inne. Og det er viktig at når du kommer på festivalen, så skal du oppleve andre typer konserter enn de du ser til vanlig. Folk involvert både bak og foran scenen, rett og slett. Det er jo 250 medarbeidere som jobber for å få til denne festivalen. I tillegg så har vi noen som jobber hele året igjennom på frivillig basis, dugnadsinnsats. 15 stykker som er veldig aktive der. Og i vårt så er vi 1,8 årsverk, og vi jobber jo selvsagt hardt hele året med at festivalen skal bli best mulig. Det er et yrende liv i hele bygden nå i forkant av Vossajazz, og det er både lokale og tilreisende som er i full sving for å få til en fantastisk festival. Vi har hatt dansere som har vært her og øvd i flere veker for at de skal være med på ekstremjazz. Ekstremjazzen er jo et samarbeid med Ekstremsportveko, altså vi bruker element fra de andre festivalene, for eksempel på Vossajazz.
what's happening. Det er opplest og vedtatt, og det er alle enige i at Måsøyas, da er årets happening på oss. Ja, for dette det er jo kanskje den jazzfestivalen som har den vakreste omgjevnadene og det mest trivelige publikummet.